Det første er variasjon i læringen. For det andre er at vi ikke har råd, fordi vi arrangerer en fantastisk musikal hvert år, som vi bruker og investerer mye penger i. Den tredje er at det er en morsom læremåte. Den fjerde er at vi på denne skolen har ekstremt trege active boards.